Vi lever i moderne sivilisasjon. Hver dag går alminnelige mennesker rundt i sine liv uten å bekymre seg for gnomer. Men her på Discovery Channel skal vi ta en blikk tilbake på en tid da det ikke var så enkelt. Vi er Gnome Hunters. Men vi lager snap, da! Hva er det der? Hva er det der? Trollgnomen er en av de mest beryktede gnomene i historien. Observasjoner av trollgnomen har vært rapportert siden tidlig steinalder til vår tid. Men ingen har noen gang bevist at den eksisterer. Å finne trollgnomen kan bli vår største utfordring noensinne her på Gnome Hunters. Vi valgte å starte med å intervjue en som mener at hun har sett trollgnomen flere ganger. Jeg sitter her med Frida, en hippie fra Linderud. Frida, hei på deg. Hallo, ja. Hva vet du om den legendariske trollgnomen? Jeg vet jo at den finnes. Det er jo lett å se. Jeg er jo oppe i Lillemarka, jeg var på sopptur. Så sto han midt i kantarellsamlingen min. Så det var jo ganske skremmende det da. Ja, det var jo det. Du sa du ble redd. Følte du noe annet utenom dette? Jeg følte jeg hadde funnet en skatt, faktisk. For det er jo ikke hver dag man ser et sånt vesen. Eller det er annenhver dag, liksom. Det er jo ikke det. Nei. Hvordan så denne trollgnomen ut? Var han stor, eller? Han var stor, ja. Han var stor og sterk og rød øyne. Ordentlig barsk. Ja. Det er ikke alle som tror på trollgnomen. Det finnes alltid skeptikere, og vi har valgt å snakke med en av dem. Jeg sitter her nå med trollgnomskeptikeren Jon, som har tenkt å fortelle oss litt om trollgnomen. Jon, hva syns du om trollgnomen? Trollgnomen er rent oppspinn, overtro. Trollgnomen finnes ikke. Ikke det, nei. Du mener altså at han ikke finnes i det hele tatt? Nei, trollgnomen er en myte. Det er kun overtro. Trollgnomen har aldri eksistert. Hva sier du så til alle de som sier at de har sett denne trollgnomen? De er idioter. De har falt for en eller annen form for massesuggesjon, eller så ønsker de bare å få oppmerksomhet. Så du sier altså at dem som mener at trollgnomen finnes, er helt idioter? Ja, det mener jeg. Folk har forskjellige meninger om trollgnomen. Men hva sier eksperten? Vi valgte å spørre Jonas. Jeg sitter her med gnomeksperten Jonas, som har tenkt å fortelle meg litt om den mystiske trollgnomen. Jonas, finnes denne trollgnomen? Vel, det er fortsatt svært mye tvil om han finnes eller ikke. Derimot så er det slik at de svært mange observasjonene av trollgnomen fører til at vi kan tro på hans eksistens. Vi burde heller ikke undervurdere sannsynligheten på at han finnes. Hva dette også betyr for forskning er fortsatt svært uklart. Fortell meg litt mer om denne trollgnomen. For eksempel, hvilke områder liker han seg godt i? Nå kan vi kun baseres på observasjonene, men det vi vet hittil, det er at han er litt mer aggressiv enn de andre gnometypene vi er vant til. Han liker seg også svært mye i de kalde norske skogsområdene, spesielt høyt oppe i grantrær. Hvorfor tror du han liker seg så godt oppi disse trærne? Ettersom at han er mer aggressiv enn andre gnometyper, og har svært mange offre. Svært mange uskyldige har vært offre på hans barbari. Så liker han å klatre høyt opp i grantrærne, slik at han kan se offrene sine på svært lang avstand. Etter å ha snakket med alle disse menneskene, valgte vi å prøve å få et glimt av trollgnomen selv. Vi satte så kameraer ut i norsk granskog, og dette er det vi fikk. Bildene er for utydelige til å kunne gi noe konkrete bevis. Vi valgte derfor å gå til en mann som har dedikert hele livet sitt på å jakte trollgnomen. Så Rolf, du er jo trollgnomjeger. Fortell litt om deg selv. Familien min har trollgnomjegere i generasjoner. Siden min tipptippoldefar ble drept av en trollgnom på 1800-tallet, så har familien min prøvd
å finne og fange dette beistet. Tidlige forsøkere prøvde å kalle på den med trollgnommens karakteristiske lokkerop. Men dette viste seg ikke funke så bra som forventet. I nyere tid har det blitt oppdaget at trollgnommen liker kebab. Så nå skal vi prøve å sette ut en kebab til trollgnommen, og endelig bevise at trollgnommen er der ute. Ok, nå er kameraet satt opp. Da setter jeg bare den her, så ser vi hva som skjer. Vi er nå på sporet av trollgnommen. Vi hadde lagt en chip i kebaben som han nå har spist. Nå kan vi da følge etter han på en enkel og grei måte. Vi har denne appen som vi har fått på App Store. Denne viser da trollgnommens posisjon, og nå er vi ikke langt unna. Jeg føler faktisk at den er her i nærheten. Å, se der! Masse trollgnomspor. Kom her, ta en nærmere titt. Her kan vi da se måten trollgnommen går på. Den går som en type pingvin, med beina på skeiva. Vi følger etter. Det der var definitivt trollgnommen. Det har skjedd noe nå. Nå virker det som om trollgnommen har stoppet opp helt, og han er ganske nær. Vi skal se om vi finner han eller får et glimt av han. Se her. Det virker som det er noe der nede, men det er ikke trollgnommen. Å, herregud. Nå har det skjedd en endring her. Det virker som om trollgnommen har kastet opp. Bare han ikke har... Å nei. Her virker det som chipen som sporet han har blitt kastet opp. Dette betyr at han er her i nærheten av et sted. Hvor som helst kan han være nå. Hørte du? Vet du hvor den er? Jeg tror... Å, herregud! Hjelp meg! Å, fy faen. Den er rett bak meg. Et tre. Å, fy faen. Å, herregud. Jeg må komme meg bort herfra. Jeg må finne... Åh, herregud, sivilisasjon!